mobbing har vært mye i søkelyset de siste årene, og problemet blir endelig tatt på alvor. Nå innføres mobbeforbud på alle norske skoler. Endelig, Millemor. Skal vi få oppreisning? Du kommer jo, vet du, fra en lang rekke med mobbeofre. Mora di, bestemora di, oldemor, tippoldemor, onkelen din Tormod. Endelig skal alle vi få oppreisning. Kjære alle sammen. Som rektor ved denne skolen er det min store ære å erklære mobbeforbudet for offisielt. Så vi introduserer Rita, som nærmest har insistert på å bli mobbeforbudansvarlig her på skolen. Som tidligere mobbeoffer ved barneskolen, ungdomsskolen, første, andre, tredje gym, på jobben, på treningssenteret, på Rema, rett nedenfor der vi bor, så tar jeg dette oppdraget som en stor ære. Jeg skal følge med på mobbing med falkeøyne og ravnenese. Rita Bulgur! Hallo! Slipp meg inn da! Jeg vil over her mot tisse! Men i all verden! Mobber han deg? Ja! Slutt å mobbe datteren min! Angrer du? Men Mille, du liker jo ikke å tegne. Mobbing! Men Mille, det er bare meg og foreldrene mine. Du er ikke familien min. Mobbing! Si meg så, hva vil du mene? Gratulerer! I bursdag! Du går ikke i klassen vår engang, og Ole han kjenner deg ikke. Det er mobbing! Hei. Hei, Rita. Jepp. Du lurte egentlig bare på hva som skjer. For nå gjør alle barna det dårligere på skolen, og så er fraværet skutt i været. Men mobbinga er rekordlav, er den ikke det? Foreldrene har sendt inn klage på deg. Har foreldre mobba meg bak min rygg? Nei, det er bekymringsmeldinger, ikke mobbing. Kritiserer du meg, rektor? Jeg gir deg en advarsel som ansatt. Mobbing? Vi kan ikke ha det sånn her. Fader, du mobber. Elever! Jeg har blitt mobbet av rektor, og dere må ta meg i forsvar, ellers er dere mobbere dere også. Ta meg i forsvar! Etter at mobbeforbudet verka mot si hensikt og fikk elevene på Røkke barneskole til å mistrives og ei dame til å gå rabiat i skolegården, diskuterer regjeringen nå et nytt forbud. Nemlig forbud mot å få barn hvis du er et jævlig menneske som ikke blir mobba, men kun er dårlig likt fordi du er et for jævlig menneske. Regjeringen mener at denne gruppa utnytter mobbefokuset og derav undergrev den mobbinga som er det faktiske problemet, nemlig mobbing mot hyggelige folk. Nei, men gud, det var dårlig nyhet.